去啦，给我看毛发。No, you put the sag of yarn. Once you want to help me get you here. Meg og Jan har vært venner i 3 år. Han begynte egentlig som å bare hjelpe meg med bloggen, og han startet Facebook-siden min og liksom sånne jobbting da. Men så møttes vi og kom ekstremt godt overens. Så han er en veldig god venn. Han har blitt en veldig god venn. Jeg bare bruker det bildet som skifter hva jeg leter på. For det skal ut om 12 minutter, liksom. Nei, ikke se! Du får ikke se! Er det et stygt bilde? Nei, men han får ikke se hva mamma har skrevet, for det er om Jan. Så han må se det når jeg har lagt det ut. Skal vi se hva klokka er blitt? 3 minutter til posting. Og jeg tenker enda, kan jeg ha det der bildet, Michelle? Eller ser du ingenting på det? Ja, du kan det. Kan jeg ha det? Ok, ja. Venter du i spenning nå? Nei, jeg har jo aldri i livet skrevet noe dumt om deg. Nei, om du fikk med deg overskriften? Ja, så kanskje jeg ikke. Ok, gå vekk nå, for nå skal jeg poste det. Sånn. Skal vi se? Nå. Har du postet det? Ja. Vet du hva? Du som jobber med mammaen min. Flink du er. Takk. Synes du? Ja, jeg synes det var koselig. Det var bra.